Husk å abonnere for å se mer. Jeg skulle gjerne ha en Big Mac og en cola. Ja, der kan du gå opp og bestille i vinduet. Ok. Ja, hei. 100 kroner! Jeg kan vente jo på. Ikke litt for dyrt? Kom igjen, hva det kostet igjen? Det koster 30 kroner. Ja, du beklager, så jeg gjør jo nesten en feil, men dette var en sjelden gang. Vær så god. Takk skal du ha. Takk og pris at du ikke er ferdig med det. Hallo? Jeg har nå klart å logge meg inn til din PC, og jeg skal ødelegge hele byen din. Ja, hvordan har du fått passordet mitt? Jeg satte opp et skjult kamera når du skrev inn passordet, så nå har jeg passordet ditt, og jeg er inne på rommet din. Hvordan kommer du deg under rommet mitt? Nøkkelen din var under teppet, sant?